grønn, der vi antar at pasienten ikke er smittet med covid, eller oransje, der vi ikke er sikre på om pasienten har covid eller ikke, og rød, der vi har allerede påvist covid. I de siste 5 dager så har vi jobbet hardt for å gjøre om akuttmottaket til 3 helt separate akuttmottak. Vi har nå til sammen 50 undersøkelsesrom, slik at vi sikrer god behandling av alle pasientkategorier, enten de er uten mistanke om covid-smitte, enten de er sikre covid-smittede, eller den vanskeligste kategorien, der de er i tvil om de er smittet med covid eller ikke. Da er vi på vei inn til vårt akuttmottak for covid-pasienter. Her har vi bygget sluser slik at man skiller helt tydelig hva som er rent område og hva som er kontaminert område. Inn mot covid-rommet så har vi i tillegg laget en sluse slik at man slipper å åpne døren for hver gang, men i stedet kan gi for eksempel blodprøver, tabletter eller mindre ting gjennom denne slusen. Nå er vi inne på covid-mottaket, der vi til sammen har 12 plasser for mottak av covid-pasienter. Her er vi inne på akuttmottaket for uavklarte pasienter med henblikk på smittestatus. Vi kaller det oransje akuttmottak, og vi har 12 separate rom her, isolat, hvor vi kan isolere pasientene i påvente av covid-avklaring. Dette her er våre akuttstuer, hvor vi til vanlig har 3 akuttplasser med 2 hjelpeplasser, totalt plass til 5 pasienter. I anledning så har vi nå skiltet den ene plassen, slik at vi har en egen akuttstue for covid-pasienter eller uavklarte pasienter. Denne er stengt med en dør, slik at når denne er brukt så har jeg fremdeles 2 helt rene plasser.